Hallo, hallo, den er Dexio, og velkommen til episode 69, er det det? Ja, episode 69 av Minecraft, det er snart episode 70, nice. Jeg må si, jeg begynner å bli skikkelig fornøyd her nå, jeg må komme meg litt opp i høyden, se hvor bra gården begynner å se ut nå. Har vi korn, og vi har kork, og vi som har saue, og vi har love og greier. Dette her love bra. Skal vi se. Og så se her inne. Se her, se hva jeg har gjort. Se her, jeg har fikset veggen og slått ut resten av tunnelen. Det var noen blokker der som jeg ikke hadde slått vekk. Så ja, jeg tenkte jeg skulle prøve å finne en løsning på denne her. Skal vi se, vi prøver å komme meg igjennom. Så er det litt lettere å forklare. Kom igjen. Jeg må finne en løsning når det gjelder fossen her, for den traff liksom tilfeldig midt oppå tunnelen min. Men det jeg har kommet frem til, det er at jeg har ikke lyst til å ødelegge den naturlige fossen, så jeg har lyst til å lage et eller annet kult her, at det renner vann ned på to sider her, eller et eller annet sånt, og bygge ut noen greier. Jeg tenkte et eller annet sånt. Jeg har en del wood igjen enda, så jeg tror bare jeg skal ta bygget dette her i wood. Men skal vi se, jeg må opp over O, jeg må opp 1-2 i høyden, eller jeg kan grave vekk litt her. Skal vi se, jeg bare tenker litt her nå. Skal vi se, den skal hvertfall vekk, og den skal vekk. Så hvis jeg da har trapper opp. Ok, men da tror jeg rett og slett bare jeg skal gjøre... ja, hvordan skal vi gjøre det da? Skal vi se, hvis vi prøver noe sånn som dette her. Det er litt vanskelig da å lede vann i Minecraft, for det oppfører seg litt rart. Skal vi se. Der, og... Kom igjen. Der, sånn. Så hvis jeg nå... kommer meg opp i høyden her. Hup. Og så gjør jeg noe sånn som dette her, kanskje. Sånn, den kan vi slå vekk. Så bytter vi den ut med tre. Bare sånn at stilen er der. Sånn. Så hvis jeg nå... skal vi se, jeg må lage mer wood. Hvis jeg nå tett igjen her, sånn som dette, så renner vannet ut på begge sider, gjør det ikke det? Nei, det renner bare ut på en side. Hvorfor gjør det det? Det skal renne ut på begge sider. Som sagt, vann i Minecraft oppfører seg rart. Skal vi se hvis jeg setter en blokk der, kanskje? Sånn. Men hvorfor vil jeg ikke... Sånn da. Åh, wow, nå ble det jo litt rart her da, men ok. Men nå renner det i hvert fall... Oi, sånn. Nå renner det i hvert fall ned på begge sider. Men det ser noe feilt ut, dette her. Det så noe rart ut. Skal vi se, jeg skal i hvert fall tette sånn. Og over her. Sånn. Det får bli en løsning, det. Jeg kan ikke ha det perfekt. Vi må jo fylle landskapet litt, liksom. Så tenker jeg nå tett igjen med... Åh, mange ender med wood. Det var liksom ikke måte på. Sånn. Det bør holde en god stund. Jeg kan jo gjøre noe sånn som dette. Ok, dette her så ikke... Dette her så ikke fint ut. Dette så bare rart ut. Men. Jeg må i hvert fall få en begynnelse. Skal vi se, hvor ble det blokken av? Sånn. Skal vi se, også vil jeg slå vekk her. Jeg vil fylle alt dette igjen med wood. Hei, da kommer noe vann inn. Sånn. Det er jo litt kull, det kan jeg vel hente ut. Jeg tenkte jeg skulle hente det tidligere, men jeg ga opp rett og slett på grunn av det vannet som lå og skudde meg. Det var ikke noe kjekt. Wow, nå er det mye kull jo.
Sånn, og her. Sånn, og så to her. Sånn, ok, da bruker jeg bare cobblestone og tett igjen her. Skal vi se, sånn. Der. Skal vi se, wooden er der. Åh, jeg liker ikke at jeg får cobblestone inni der nå. Nå er ikke perfeksjonisten inni meg fornøyd, for nå... Nå er det lett blanding av blokkere her, og det likte jeg ikke helt. Nei, der skal det ikke være cobble, der skal det være tre. Ok, og så må det vekk. Nå skulle jeg hatt en spade igjen. Nei, der skal ikke cobble der. Sånn. Der skal wood. Vet du hva, jeg må gå og lage meg en spade. Oi, jeg mistet muser. jeg sporer av litt. Skal vi se. Hei, hvor kom... Har du flyttet inn her, du, liksom? Ok, de spåner her oppe, altså. Jeg tror muligens jeg trenger mer lys her oppe. Ja, og så kom vi på en annen ting. Jeg lurer på om jeg skal gjøre rundt hele greiene her, jeg. Kanskje. Så er det litt tryggere her oppe. Hva er sånn? Du skulle ikke der. Sånn. Jeg er litt bedre form i dag, folkens. For de som så forrige episode, så var jo jeg litt dårlig. Jeg var veldig kvalm i går. Men i dag er jeg i toppform igjen. Skal vi se om vi må lage noen fakler. Fakler. Sånn og sånn. Hvor ble det av? Åja, hadde jeg fakler? Eller? Er det lagt i 32 nå? Jeg tror jeg hadde. Sånn, da har vi litt mer lyser oppe. Jeg tror ikke jeg vil la gjøre rundt her. For da blir det så liten plass å gå her. Så... Sånn, det var en løsning. Bare setter jeg noe opp her midlertidig, så det er ikke spående monstre. Jeg må fikse denne her dungen med jord som er der. Den må jeg få vekk, på en eller annen måte. Ja, det var spade jeg skulle lage. Sånn. Og så bruker vi cobblestone og lager en steinspade. Det blir steinbra. Skal vi se... Har jeg nok wood med meg? Ja da. Ok. Jeg må si, jeg storkoser meg med bygging av denne gården her. Oi, for det begynner å ta veldig bra form. Hele greiene. Men. Sånn. Åh, det er så plagsomt det vannet. Det er så plagsomt. Bare sånn og sånn, og så må vi gjøre det samme på denne siden. Amen. Der, og der. Sånn. Sånn. Ok. Jeg vet. Dette her ser veldig rart ut, men det er noen begynnelsen på noe i hvert fall. Jeg må liksom bare ha en begynnelse, så kan jeg heller tenke ut en ny plan på det senere. Hvorfor renner det sånn på denne siden, og helt annerledes på denne siden? Ok. Tror jeg vil ha wood ned i sånn nå, jeg. Sånn. Ok, skal vi se. skal vi se. Jeg lurer på om jeg skal... Bare bruke cobblestone-trapper. Jeg tror faktisk jeg skal bruke slabs, siden jeg har en litt sånn overflod av det akkurat nå. Sånn. Dette blir bra, dette blir nice. Altså, det ser litt rart ut som sagt, men det kan være jeg kommer til å revurdere hele dette her, og så kommer det til å dryppe vann i knotten på meg her, det vet jeg ikke helt om jeg liker. Skal vi se, jeg vil gjøre sånn og sånn og sånn. Da drypper det ikke vann lenger. Ok. Så
Jeg vil få opp noen fakler her, så det ikke spåner monstre. Ok, går solen ned nå? Ja, der kommer månen opp. Men jeg må nesten kartlegge litt hvor jeg skal ha gjerne og sånn. Når det gjelder dyr, vil de kunne hoppe ut i sjøen her og summe over? Gjør dyr det i Minecraft? Det lurer jeg litt på. For hvis de gjør det, så må jeg sette gjerne langs vannet her også. Det kan kanskje være lurt, så slipper sauen og være så dum og gå og drukne og sånn. Å, wow, da hakker maskinen min litt. Og så må jeg jo finne en løsning her da, når det gjelder gjerer. Og så har jeg... zombies. Kom igjen. Sånn. Enda en. Oi, halsen min er ikke helt bra i dag, tydeligvis. Ok. Ja, jeg tror jeg vil opp i høyden. Det jeg har lurt litt på, det er liksom... skal jeg ha flere innheng, altså at alle dyra er adskilt ifra hverandre, eller skal jeg ha alle dyra bare spredt rundt inn i samme innheng, altså at jeg lager et mega innheng. Altså, si vi legger skilt, ja. Si vi legger gjerder sånn, over der. Og så legger vi gjerder ut ifra det fjellet og bort der til, for eksempel. Og så legger vi gjerder ifra der til der. Da har de et ganske stort område å gå fritt på. Og jeg slipper å lete meg i hele etter dyr og ro, liksom. Hvis jeg lager for stort område, så må jeg liksom springe så langt. Jeg tror det funker, jeg. Jeg tror bare jeg skal hjem og så lage en masse gjerder. Jeg har noen nå da, så jeg kan jo bare sette dem opp. Vet du hva, jeg tar sette opp langs sjøen her også. Bare sånn i tilfelle de kan hoppe i vann. Du kommer deg vekk. Du har ingenting her å gjøre. Det ser ikke ut som mobb selv vil ut i vann. Ok, sånn. Skal vi se, da vil jeg grave vekk noe her. Sånn at vi får en vegg som er to høy. Sånn, og så... gjør vi bare soleis. Åh, wow. Jeg trenger masse gjerder for det prosjektet her. Det er vel også litt viktig at det ikke er blokker på siden av gjerder, for da tror jeg de har muligheten til å hoppe over. Så jeg bare slår dette inn litt. Sånn, kanskje. Ok, jeg må gå og lage gjerder. Jeg håper jeg har meg wood liggende nå i huset. Og så lurer jeg litt på om jeg skal ha port her, eller om jeg skal ha port i den enden. For jeg må liksom ha en mulighet til å... eller... dyr må ikke ha mulighet til å kunne gå gjennom tunnelen min, har jeg kommet frem til. For da kan de jo bare springe ut fritt her. Skal vi se... jeg bare lager dette om til sticks. 14 gjerder, det er langt ifra nok. Jeg trenger mye mer enn det. Jeg føler jeg har monster og alt. Hallo? Du må ikke skremme meg sånn. Jeg fikk frysninger ned over ryggen. Oh, wow. Ok, det går bra. Full kontroll. Slapp av. Gjere, ja. Nei. Og jeg ble helt satt ut, jeg nå. Sticks. sånn. Og... sånn, det er om 38 gjere. Det er noe i hvert fall. Det plager meg litt. Sånn. Men jeg må gjøre noe her. Jeg liker ikke at det er blanding av cobblestone og stone. Det må jeg fikse. Faktisk så tror jeg skal lage hele tunnelen i cobblestone. Sitter du fast i vannet? Ok. Jo, de hopper i vannet, tydeligvis. Hvertfall monstre. Jeg vet ikke hvordan det er med dyr. Sånn, der, og der. Ah!
Au! Ok, hvordan skal jeg løse det her nå da? Jeg tror faktisk jeg skal slå vekk deg, jeg. Nei, det skal jeg ikke. Jeg kan heller bygge opp en vegg her. Sånn. Så gjør vi bare sånn. Men da slipper de jo ut. Kan jo bare gå opp på fjellet her og stikke av. Å, oh, wow, vet du hva? Dette her blir... dette her blir faktisk litt utfordring også få... kontroll over innhenget, at dyr ikke slipper ut og sånn. Jeg må nysa. Ok. Ok, jeg klarte å holde den til base. Ok, for de kan jo bare gå opp her, og det er jo ikke helt bra. Så jeg lurer litt på om vi rett og slett skal gjøre... kom dere vekk! Det er ikke tid til dere nå. Si du har potet! Please, si du har potet! Nei. Jeg vil ha poteter. Skal vi se. Jeg kan jo gjøre noe sånn som dette her, da. Så legger jeg gjerdet ned her. Oi, ikke der. Det var fælt hva jeg skulle rote her nå. Der, og sånn, og sånn, og der, og der. Og så er jeg tom for gjerdet igjen. Jeg må nesten gjøre det sånn, og så kobler jeg de gjerdene sammen her nede. Et eller annet sånn. For da har de i hvert fall ingen plass å komme seg ut. Ok, skal vi se. Jeg må springe i huset. Jeg må sjekke om jeg har mer wood liggende. Åh, se på han da! Se på han! Har du kledd deg ut, du liksom? Au! Jeg fikk buksen hans, tydeligvis. Det er jo full krig! Det er jo full krig! Au! Slutt! Og hvorfor kan skjeletter skyte piler bakover? Er ikke det litt teit? Jeg begynte å lukke det, hva? Wow! Jeg fikk til og med chestplaten hans. Eller chestarmoren. Ok, er det kanskje sånn med de der zombierne som har poteter, at de går med de i nedvannet? Kan det stemme? Mamma! Spring! Inn! Wow! Ok, jeg vil ned i lageret mitt. Jeg må finne ut om jeg har wood, og det tror jeg ikke jeg har. Jeg har litt jungle wood. Men jeg tror jeg vil ta vare... se her, vet du. Jeg tror jeg vil ta vare på den jungle wooden. Jeg må slutte å lukke inventoryen. Skal vi se... sånn, nei. Ikke sånn. Ja, jeg hadde en stack der, ja. Sånn. Gjør den sånn. Jeg trenger mer enn dette. Jeg kan like så godt gå ut og begynne å hogge ned skogen igjen. Nå kommer sol opp, men nå har det begynt å regne, selvfølgelig. Og her har vi besøk. Du skal ikke sprenge her! Ikke spreng her! For her har jeg masse greier under bakken. Sånn, ja. Ok, jeg mener på at jeg så en creeper til. Hallo? Der er jeg. Jeg sto og studerte låven min. Hvor skal jeg sprenge denne enda? Han klarte ikke å bestemme seg helt. Ok. Jeg tar deg også, jeg som blir kvittig. Tenk hvor ekkelt det hadde vært hvis det hadde vært så stor edderkopper i virkeligheten. Ok, jeg tror muligens jeg skal gå og lage meg øks. Så skulle jeg kanskje begynt å hogge ned skog. For jeg trenger masse wood.
Å nei, ikke si jeg ikke har nok stikk nå. Vims! Har jeg stikks her? Har jeg stikks her? Å, Gud. Da må jeg bare bruke litt av jungle wooden. Eller, har jeg noe annet? Ah, jeg kan bruke deg. Ok, huh. Det er liksom noe av det verste som kan skje i Minecraft. Det går tom for sticks. Skal vi se. Sånn. Og så har vi tatt for lite jern. Sånn. Og der, og der. Da har vi ei øks. Så da kan jeg egentlig gå ut og begynne å hogge tre. Men jeg får vel ikke sove heller nå, tenker jeg. For nå er det jo dagtid. Så jeg har lyst til å vente til regnet forsvinner før jeg gjør noe mer. Så jeg tror bare vi skal ta avsluttet her, folkens. Så ses vi i neste episode, altså episode 70. Det er litt kult tall. Veldig mange, mange episoder nå. Ikke glem å trykke like, folkens, og ikke glem å abonnere på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så ses vi. Ta-ta! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.